Ok, da det vel egentlig bare å ønske velkommen til en ny video på YouTube. Og I dag så har det seg sånn at det Ola som midtpunktet og som skal få lov til å dra showet. Fordi at det har seg nemlig slik at når denne videoen kommer ut, så det lanseringsdag for Ola på sin nye sang. Og det ikke hvilken som helst sang, det en sang som han jobbet mye med. Så det jo det vi egentlig skal få snakke litt om I dag. Og det jo vi heldige og tatt med oss han, ja. Så nå har jeg fått lurt meg inn I studio hans. Og så har jeg fått tatt det her nå I dag det faktisk onsdag, så det to dager til denne sangen kommer ut. Og dere da får jo høre det her samme dag som den kommer ut. Så vi jo veldig spent. Så det som egentlig greia med videoen I dag at vi skal stille noen spørsmål til Ola på hva han har, ja, litt om sangen og litt om hva han har tenkt, planene videre og så videre. Og så må vi jo etter hvert, skal vi jo selvfølgelig spørre om vi får ta en liten skivtitt på låta da. Det må vi jo. Ja. Du klar? Jeg klar, ja. Ja, det bra. Så til å starte... Kan du være Lindmo du nå? Så Lindmo I dag, så I dag heter jeg Johannes Lindmo og... Har tatt på meg, skulle du si kaffekoppen, men jeg har lurt opp I sjokomelk, så det her, det har du også. Så her det lite kaffe, vi later som vi voksen, men vi ikke så voksen av oss egentlig da. Nei, det jo ikke det. Så, men til å starte med, så jo, du kan jo starte med å fortelle, du har jo ordnet en sang nå, som slippes på fredagen, og som, ja, hvor lenge har du jobbet med sangen da, for å starte med det? Vi startet med låta for 2 år siden. Så det altså, det jo da, ja, blankt 2 år siden for, ja, I går egentlig da, så var det 2 år siden vi laget på en måte ideen på låta. Så ble låta liggende litt, og så tok vi den opp igjen, og så gjorde vi 2, 3, 4 nye utkast og versjoner av låta, og så ble den til slutt sånn som den I dag, ja, så klar for å gis ut. Så dere kan jo segne dere med da, som har skjuttet her, og det jo, ja, sikkert da, Det 2 år siden du fikk høre den første gang. 2 år siden jeg fikk høre den for første gang. Og bare satt der sånn, når kommer den her da? Nei, vi vet ikke. Og så har det liksom, da satt jeg bare og kriblet, og det jo sånn som nå har vi jo visst ganske lenge, at den skal komme og lanseres 7. mai. Og det jo noe I hvert fall jeg har gledet meg mye til. Men, når du sier at du jobbet med en sang I 2 år da, hva vil du si å jobbe med en sang I 2 år? Og hva gjør man? Jeg kan jo ingenting om det her. Nei, altså. Og det ikke sikkert de andre kan heller. Altså låta har jo, altså, jeg har ikke jobbet med den hver dag I 2 år, det jo ikke sånn, for det men da skulle det vært en, ja da vet ikke jeg helt hvordan låta hadde vært, da tror jeg det hadde vært alt for mye på den. Da kunne den vært mer ødelagt. Da tror jeg det kunne ødelagt den. Men det som at det ble laget I en studiosession, altså sånn låta, og så, det liksom ideen, og så, Vart den liggende litt. Når vi tok den opp igjen, så var vi liksom interessert I å gjøre en helt nytt arrangement eller produksjon på den. Så da har vi jo jobbet med det. Og så det jo ganske mange flinke låtskruere som har vært med på I den studiosessionen som vi I hovedsak skrev låta på. Og også Lovespeake, som feature artist, var også med I studiosessionen og var med og skrev den låta. Og så det jo sånn da, vi har jo veldig lyst til å... En ting jo det som skjer inn på studio her, jeg føler meg veldig privilegiert som faktisk får lov til å filme en video på kanalen som skal... For da ser jeg sånn at du har jo ikke vist frem hvordan studioet ditt ser ut, vi har jo et lokale her nede på I Trondheim som Ola henger på hver dag sammen med et par kompiser, og det har vi jo ingen, det jo ingen som har fått sett ennå. Nei. Så det kommer jo etter hvert, det kan jo nevne. Men jeg jo veldig heldig som får lov til å filme her. Mm. For det jo ikke noen som har fått gjort tidligere. Nei. Så det jo... Så det her jo bare faktisk. Å være... Sitte og godt seg. Ja. Men vi vil jo gjerne høre en liten smakebit av sangen da. Ja. Det vil vi jo. Før vi tar avslutningsdelen, sånn som de bruker å gjøre på Lindmo, så har vi gjerne litt sånn ja. Noe imellom her nå. De bruker å ha en sånn fun fact, så litt sånn... Ja, vi må jo ha, vi må ha 10 raske kanskje, eller noe? Ja, vi må kanskje... Nei, vi kan jo kjøre en liten preview av låta da. Ja, vi må det. Da fikk dere I hvert fall høre litt av låta og hvordan den ser ut, eller høres ut. Du ser jo kanskje ikke så mye, men en oppfordring da.
jo som I hvert fall jeg vet at Ola hadde satt enorm pris på, og som jeg hadde syntes vært utrolig rått hvis dere gjorde, det jo at dere går inn, ja, enten, ja det jo på Spotify egentlig. Ja, Spotify eller Tidal eller Apple Music eller der man hører musikk da. Der dere hører musikk, og så ja. Går dere og så streamer dere låta hennes, så dere som ser den videoen her I dag, om det fredag, lørdag, søndag, hva det for noe, så håper vi at dere går inn og streamer låta da, fordi at, som sagt, to år med jobb da, så hadde det vært artig om det kan slå litt. Ja, det veldig gøy det. Så det I hvert fall jeg unna han, så, så det, men vi må jo avslutte med, med noe. Så jeg tenker egentlig utgangspunktet ti raske. Da starter vi med neste drømmedestinasjon. Det må være noe Maldivene eller noe sånt, langt unna. Maldivene, så du har lyst til å fly igjen? Jeg har lyst til å fly igjen. De tre viktigste plaggene I garderoben din? Hettegenser og bukse og bokser. Bokser? Ja. Ja, ok, så du kjører ikke kommando? Nei, ikke. Nei. Favorite, nei, favoritt guilty pleasures? Oh, det kanskje godteri I ukedagene, da. Ja, det et godt svar. Hvor henter du inspirasjon? Den henter jeg egentlig fra andre folk, mennesker rundt meg, som inspirerer meg, skulle jeg si. Det egentlig der, og I kunst og litt sånne ting. Det greit. Hva din favorittdrink? Cola. Jeg drikker cola. Jo ikke noe annet. Nei, men cola greit. Ja. Cola godt. Hvordan ser din ideelle treningsuke ut? Oi, nei, det fem økte I uka. Fem økte I uka? Det en ideell uke da. Snakker vi da helge, eller snakker vi kun mandag til fredag? Snakker vi mandag, inkludert helge. Ja. Da snakker vi intervall en gang I uka. Kanskje to styrkeøkte, og så to andre økte da. To eller tre andre økte. Ok, og så et jævlig artig spørsmål da. Hvordan holder du deg organisert? Ja, det jo... For det jo et problem. Problem, nei. Det jo Nei, altså, jeg bruker faktisk sånne verktøy, skulle du si, for å prøve å sortere alt som skal gjøres da. På Mac'en og på telefonen og sånn. Ja, det lurt. Og prøve meg litt på kalender, men jeg ikke verdens råeste på kalender, det skal jeg si. Nei, det har vi jo sett. Og så jo med organisering også, kan du jo tenke litt rydding og... Ja. Ofte ganske fint det studio her, men så noe utenfor, der kan det hende at det litt rotet til tider. Ja. Så der har vi forbedringspotensialet, eller du da. Ja, humor vel lov å si at soverommet har litt forbedringspotensialet. Ja, absolutt. Hva din favorittparfyme? Abercrombie. Abercrombie, ja. Ok. Kan at vi må endre på den etter hvert her? Ja, det kan jeg. hva din go-to-look? Go-to-look? Nei, det kanskje en litt sånn løs bukse, skulle du si. Og hettegenser og noe kule sko. Mm-hmm. Og hva din... Nei, jeg glemte spørsmålet. hva gjør du helst en fredagskveld? Jeg sitter egentlig I studiet. Ja, men du kan ikke svare det, for da tror folk du sinnssykt. Du sitter og sier at du har... Ja, hva gjør du en fredagskveld? Jeg sitter kun nede på her. Nei, ok da. Men jeg skjønner jeg, ja. Jeg hadde gjort det selv. Hva jeg helst gjør en fredagskveld? Da spiller jeg konsert, da. Eller altså, jeg DJ. Ja, så den, ja. Det ønsker å gjøre på en fredagskveld. Ja. Ja. Nei, men da får vi nå bare håpe at låta slår gjennom så hardt nå, at vi kan faktisk færre å spille, og at den covid-situasjonen gjør at det går an å spille litt etter hvert da. Ja, vi får håpe det. Det jo... Må være med du også. Ja, jeg kan jo alltid kjøre deg til og fra eller noe. Skal du få spille sånn triangel I bakgrunnen, jeg vet. Står sånn? Ja. Jeg visste ikke om du får til å spille det rent til og med. Faktisk usikker nå. Ja. Neida. Nei, men det bra. Nei, men greia her jo da at vi ønsker bare å få et lite innblikk I hvordan han jobber, og nå har det jo, det ble veldig sånn generelt, ja. Men jeg tror jo vi på sikt på en måte må gå inn på, ja, at du må vise frem litt mer hvordan du jobber, og vise frem studioet ditt, for at det jo sånn at den sangen her, eller sangene, mye av sangene du lager, jo mye basert på det som skjer på din PC-skjermen der. Ja, det. Det klart man ser jo at det et keyboard her og diverse, men mye skjer jo på den, litt på keyboardet, så skjer jo mye på PC-en. Det gjør det. Og de tingene der jo I hvert fall for dem som litt interessert da, så kan jo det være artig å følge med på og se hva Men det tenker jeg at det blir kanskje noen videoer på min YouTube-kanal. Etter hvert, tenker jeg. Ja. Så derfor så tenker jeg egentlig at vi håper at alle sammen har en fin fredagskveld. Vi håper at dere liker låta akkurat like mye som det vi gjør. I hvert fall gjør jeg det. Du må jo snakke for deg selv, men jeg håper at du liker det også. Jeg liker jo låta, ja. Og så det jo om, det I uke da, så kommer det musikkvideo. Ja.
Så da det egentlig bare å følge med. Og som sagt, så bare gå inn og streame de låtene her, fordi det hadde han... Jeg sier vi, for jeg føler at jeg hjemme her på la. Jeg støtter deg på den her. Jeg står bare bak og applauderer noe, men det hadde vi satt veldig pris på. Ja, så, det hadde vi gjort. Jeg synes han fortjener det. Så for min skyld, og for hans skyld, så jeg bare gå inn og streame. Ja. Og ellers, så jeg vel bare ønske en fin helg da, for det er jo fredag. God helg. God helg.